I dag skal du få se hvordan du lager en dømmetekst I PowerPoint og Word. Følg med! Du har sikkert sett denne teksten før. Den brukes gjerne for å teste ulike skrifttyper og størrelse på fonter I et dokument. Da får du en fin mulighet til å se hvordan ting vil sendes ut I dokumentet ditt eller I presentasjonen din. Så visste du at Word og PowerPoint har en magisk liten kommando som gjør at du kan trylle frem denne teksten på presentasjonen din eller Word-dokumentet ditt? Bare se her. Du kan starte med å åpne opp et tomt Word-dokument. Nå kan du velge deg ut en font og en fontstørrelse som du har lyst til å teste ut. La oss ta en litt annerledes font for å se effekten. Denne tror jeg kan bli bra. Nå kan du skrive lik lorem med to parenteser etterpå, og trykk enter. Du kan skifte til en normal font og prøve en gang til. Du gjentar og skriver lik lorem med parentes. Dersom du vil fylle hele siden, kan du skrive lik lorem parentes 25. Som du ser her, kan du også bruke den samme kommandoen I PowerPoint for å teste ut utseende eller en skrifttype I presentasjonen din. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.